det er egentlig litt tilfelligheter at jeg ble frisør. Jeg er en jente med mye krutt, og det å få lov til å dra på jobben og få brent ut litt krutt og være sosial og møte nye mennesker er bare så gull. Så jeg virkelig finner hylla mi. Og det tror jeg han hjemme også syns er deilig, at jeg kan få lov til å bli kvitt litt kreativitet. Jeg blir inspirert av veldig mye. Jeg blir inspirert av blader, av jentene på jobben, av kurs selvfølgelig, bygging, alt mulig. Og det å også få lov til å jobbe med foto og sånne oppgaver som jeg har gjort nå, er jo en energi og en kreativitet. Og spesielt å få jobbe sånn som med Nina Djerf, som fotografen. Som kommer inn som en sånn energibombe og bare elsker det jeg driver med og nailer stemningen i bildene. Og nei, det er kjempegøy, og da blir man kreativ selv også, og det er gøy. Jeg elsker å jobbe med farver, så i bildene jeg lagde til Tendens Stylist Awards så prøvde jeg å gjenskape det og få fram det, og at det er det jeg liker å drive med. Så i bilde nummer én, som var futurisme, så jobbet jeg litt rundt stikkordene high-tech og piksler. Og følte at jeg sammen med Nina fikk fram det godt. Og samme i runde to, som var stilikon, så valgte jo jeg å jobbe rundt Courtney Love. Hun er jo en rå dame, en litt sliten rockedame, og det følte jeg også fikk fram både med attituden og holdningene, modell og farver og hår og røyk. Nei, det har virkelig vært gøy, altså. Gøy å jobbe med har det vært, og jeg har lyst til å gjøre mer. Jeg skal vinne fordi jeg elsker det jeg driver med. Jeg er sulten på mer, jeg har lyst til å drive med det. Det her er gøy å få lov til å gjøre. Så jeg, nei, stem på meg og få meg til topplassering. Det hadde jeg blitt glad for.